gitt av totalt resultat, gitt ved følgende funksjon. Totalt resultat, og det en funksjon av x, er lik total inntekt av x minus total kostnad av x. Hvor x er lik etterspørsel, altså antall. Og det dreier seg faktisk salg av iPhone 6, dette her, som står det skal komme i 2015. Har ikke den kommet da? Jo. Ja. Der ser du. Men da ser du at her er antallet etterspørsel, og her skal vi bare gjøre noen små detaljer. Fordi at hele det eksempelet her om kvadratiske funksjoner, det ligger som kortvideo. Hvis vi bare går inn på Himmelde X og velger kortvideo, og så går vi på kortvideo nummer 204, tror jeg det. 204. Da får vi den kortvideoen her, som da vi går gjennom hele det eksempelet her i detalj. Men vi skal gjøre et lite poeng ut av det her. Vi skal nå finne et eksplisitt uttrykk for det her, der vi har matematisk modellert etterspørselen og kostnaden og inntekten til den butikken her nå. Og da ser vi at inntekten, det er jo pris selvfølgelig på iPhone 6 gange antall iPhone du selger. Pris gange antall, det er jo selvfølgelig inntekt. Så har du høy pris og du selger mange, så får du selvfølgelig stor inntekt. Men vi har også modellert prisen P, denne prisen. Den også varierer som funksjon av X på følgende måte. Slik at den prisen der kan vi sette inn der igjen, og der kostnaden er en kvadratisk funksjon. Så det jeg nå skal gjøre, det er bare en liten detalj. Det jeg skal nå sette inn for inntekt. Jeg skal sette inn for kostnad, og se hva jeg får til sjuende og sist, fordi at total inntekt av x, det er jo lik p gange x, men p-en, prisen, varierer også med etterspørselen. Og det er vel ikke så unaturlig at det er en sammenheng mellom pris og etterspørsel. Altså er ting dyrt, så er det få som kjøper det, og er ting billig, så er det mange som kjøper det. Så at det er en sammenheng mellom pris og etterspørsel, det er ikke så unaturlig. Og hvis vi her modellerer noe da, for den konkrete bedriften her, at det kan være for eksempel 1900 minus 0,4 ganger x. Og i tillegg så har vi for da har vi også her hvor varierer selvfølgelig med x, for kostnaden varierer jo hvor mange vi selger. Den er også matematisk modellert, og vi modellerer den som at den er gitt ved 0,75x i andre pluss 150 ganger x pluss 85.000. Det er altså kostnaden. Og det eneste vi skal gjøre her nå på tavla, for resten ser dere på kortvideo, det er å se litt på finn uttrykk for totalt resultat som funksjon av x. Løsning. Totalt resultat som funksjon av x er lik. Og da skal vi også prøve å se hvordan type ligning det her er, om det er en rasjonal ligning, som vi ikke har lært om enda, men vi skal komme tilbake til det senere, eller om det er kvadratisk, linjær, eller whatever. Men da setter vi inn da, total inntekt av x minus total kostnad av x, og så setter vi inn. Total inntekt, det er jo p gange x, minus total kostnad,
Så her er egentlig bare innsetningsmetoden. Vi setter inn det her da, i stedet for totalkostnad. 0,75 x i andre pluss 150 ganger x pluss 85.000. Er det noen som har lyst til å fortelle meg noe? Se på tavla. Er det noen som har lyst til å fortelle meg noe? Parentes, ja. Hvordan da? Her? Eller her? Det er riktig der det står. Og så skal jeg slutte. Ja. Det er rett. Fordi at det er hele TK vi skal trekke fra. Og da er det hele det røde parentes som står inne i parentesen vi skal trekke fra. Så her har vi ikke noe valg. Vi må ha parentes her hvis det ikke blir det feil. Så har jeg et spørsmål til. Uten å regne, bare bruke stirremetoden og stirre på ligningene. Hva er denne butikken her sine faste kostnader? Jeg vil ha tall, kroner og øre. Uten utregning, bare et svar. Hva er denne butikken sine faste kostnader? Rekk opp en hånd når dere føler dere har funnet svaret. Ja. 85.000, ja. Det er riktig. Hvordan fant du det? Det eneste konstantledet, ja. Det er helt riktig. Men det jeg også ville sagt, det er at faste kostnader, det er de kostnader du har, uansett om du ikke selger noe som helst. Altså det er husleie, det er lønn til folk og så videre og sånne ting. Og når du ikke selger en eneste iPhone, så er jo x-en lik 5, nei, x-en lik 0. Så da forsvinner jo det ledet der, og hva slags kostnadsled er det som vi da kun gjenstår med når x-en lik 0? Det er denne. Derfor er dette konstantledd. Faste kostnader. Faste, og det kan dere gjerne skrive rett i kompendiet. Faste kostnader. Og så kan vi da ta og sette inn. Til slutt så setter vi inn for P-en. For P-en er jo gitt igjen ved det her. 1900 minus 0,4x. Og da blir det her. 1900 minus 0,4 ganger x. Gange x. Er det noen som har lyst til å si med noe nå? Ja, jeg må ha parentes rundt, så jeg får gange x med begge ledder. Det er helt rett. Og nå kan jeg ta og splitte opp den her. Og da får jeg løse opp parentesen, mener jeg. 0,75x. Minus blir det her, for pluss og minus gir minus. Minus 150 ganger x. Minus, for pluss og minus gir fortsatt minus. 85.000. Og så bruker jeg pilmetoden. Den gange den. Oi, sånn. Og den gange den. Da får jeg x ganger 1900, totalt resultat av x er lik. 1900 ganger x, da er det den. Og den ganger den blir x i andre, så det blir minus 0,4 x i andre. Og så må jeg ta med resten, minus 0,75. Bra, takk skal du ha. X i andre, og så blir det minus 150x, minus 85.000. Er lik. Og så samler vi sammen namnet i samme familie, minus 0,4, minus 0,75. Hva det blir da? Det blir 1,115, det stemmer det? Eller hvis jeg tar feil? Er det rett?
Jeg tror det. Da har jeg lagt sammen disse to, for disse familie. Og disse familie, det 1900 minus 150. Det blir minus, hva det blir? 1750 stemmer det. Gange x. Og konstantene, det jo alene barn. To strek der, og to strek der. Ja. Du fikk pluss, du. Ja, bra. Flott. Det skal være en pluss der, da har du helt rett i. Det som vi ser nå, det det at totalt resultat kun en funksjon av x. Den varierer bare med x og ingenting annet. Fordi at prisen, som også var en del av businessen her, jo, den varierer igjen som funksjon av x. Slik at alltid at når vi bruker innsettingsmetoden repeterte ganger, så får vi altså bare en funksjon som til syvende og sist utelukkende en funksjon av x. Og det har vi indikert med å ha en parentes x her. Og derfor, og det her jo på standardform, faktisk, det her andregradsligning, så på standardform, og det minus foran der, så dette en sad face. Slik at jeg håper at det ikke blir noe overraskelse for dere. Når vi plotter resultatet her, så blir det noe sånt. Og hvis vi nå skal finne ut hva vi ønsker å maksimere resultatet, så jo det som gir maksresultatet jo der oppå. Så da kan vi bare lese ut av at vi bør selge 760 iPhone'er. Da makser vi resultatet vårt. Men hvorfor er det ikke sånn at jo flere vi kjøper, vi selger, jo bedre er det? Hvorfor er det ikke sånn da? Det stemmer ikke helt med magefølelsen det, eller? Her står det jo at 760 iPhone'er, det det beste vi kan selge, for det mest optimale antallet, for da maksimerer vi fortjenesten vår. Da får vi best mulig resultat og tjener mest mulig penger, rett og slett. Men om vi har solgt dobbelt så mange iPhone'er, har ikke det vært dobbelt så bra? Vi har kostnader, ja. Og da er det sånn at for at vi skal greie det, så har vi modellert det her at for at markedet skal være villig til å kjøpe enda flere iPhone'er, så må vi senke prisen. For det er modellert her. Og derfor så har vi to motstridende effekter som jobber mot hverandre. På den ene siden så vil vi selge så mange som mulig. Men for at vi skal få til det, og selge mange iPhone'er, så må vi senke prisen. Og det er ikke sikkert vi er villige til. Så der er en balansegang, og det er to effekter som trekker i hver sin retning. Og den optimale balansen som gjør at resultatet blir, for tjenesten vår blir mest mulig, da skal vi ikke prise iPhone'ene våre veldig billig, for da tjener vi ikke penger helt tatt. Og vi skal heller ikke ha ekstremt dyre iPhone'er, for da er det veldig få som kjøper det, men noe midt imellom. Og med den matematiske modelleringen vi har gjort av den økonomiske situasjonen her, med at vi antar at markedet responderer på pris i henhold til denne formelen, da er det optimale for oss, når vi tjener mest mulig penger, det er å selge så mange, altså 760 iPhone'er, da tjener vi mest penger. Har du ikke glemt dette nyttallet på 85 på standard? Jo, det har jeg. Takk skal du ha. Da tjener vi mest penger. Så som sagt, det eksempelet her har jeg ikke tenkt å gå gjennom i detalj, men det dere må kunne gjøre, det å lage en verditabell og plotte en sånn. Og de x-verdiene vi skal velge, det å, her velger vi x-verdier, og her også regner vi ut tilhørende resultat. Etter det så plotter vi det, og detaljene der, det overlater til dere, og det har vi litt øving på i øving 2. Og i tillegg så kan dere se kortvideoen her, nummer 204, som akkurat om det eksempelet her. Fordi det jeg har nå veldig lyst til å gjøre, det også bare hoppe over, ja, jeg vil gjøre en liten ting til.
Jeg vil gå på rasjonale funksjoner på side 224. Der vil jeg si en liten ting. På rasjonale funksjoner og det er brøkken. Og selv om dere ikke er så glad i brøk, så skal vi prøve å bli det. I den forstand at vi skal prøve å mestre det. Og da blir det her mye artigere. Rasjonale funksjoner, det er altså en brøkkfunksjon. Og den ser ut sånn som vi ser på projektoren her. Det er altså en brøkk. Og definisjonen er at det er et polynom delt på et annet polynom. Og her skal vi se et eksempel på det vi så på i sted. Så la oss se på det eksempelet her, direkte på et eksempel. For det at da forstår vi også umiddelbart teorien. Eksempel, side 124. Og jeg skriver opp igjen total kostnad som funksjon av x til det kostnaden vi hadde i den butikken som solgte iPhone'a. Det var 0,75 x i andre pluss 150 ganger x pluss 85.000. Og det her er altså en matematisk modellering av kostnadene våre. Matematisk modellering av den økonomiske situasjonen. Hvis vi ønsker å finne, for det her er jo den totale kostnaden. Hvis vi ønsker å finne hvor mye kostnader vi har per iPhone, per telefon, hva gjør vi da? Hvis vi vet at dette er det totale kostnaden vi har, og x er lik antall solgte iPhone'er. Altså etterspørsel, om du vil. Hva er da den totale enhetskostnaden når vi vet dette, og dette er x-en? Hva er da total enhetskostnad? Det er det hele uttrykket på x. Det er hele uttrykket på x, ja. Og grunnen til at det er det, altså det en sier er følgende. Altså total enhetskostnad. Det er lik total kostnad, og akkurat den setningen der kan dere gjerne skrive opp på nederst på side 124, hvis dere vil, her. For her har jeg en liten ekstra ligning. Kostnad delt på antall solgte. Eller etterspørsel, om du vil. Så det her betyr, altså hvis vi har for eksempel bare for å ta et sprøtt tall da. Hvis vi har 100 000 i kostnad, 100 000, og så selger vi, og det er de totale utgiftene vi har når vi har solgt 100 iPhone'er, da er det altså 100 000 delt på 100, som blir 1000 kroner per iPhone. Så det er da den kostnaden vi har per iPhone. Og da er det inkludert, for her ligger liksom husleie og arbeidsgiveravgift og lønn til folka, og så videre, og så videre. Det ligger innebygd her. Slik at hvis vi da tar 100 000 delt på 100, og får altså 1000 kroner per iPhone, så da har vi en gjennomsnittlig utgift per iPhone, som vi har tatt inn til butikk, på 1000 kroner. Det er altså gjennomsnittlig utgift per iPhone, per enhet. Og da tar vi bare totalkostnaden og deler på antallet. Men som dere vet, jeg er ikke så glad i tall. Derfor så gjør vi det heller sånn. Antall solgte er jo x.
Er det noen som har lyst til å rekke opp handen og fortelle meg hva er det jeg har gjort her? Og gi den kommentaren gjerne I lys av det jeg har skrevet opp her. Hva er det jeg har gjort? Ja. Ja. Stemmer. Det riktig. Det helt rett, men det var ingen som hørte det, I hvert fall ikke på videoen, derfor så repeterer jeg det. Og det følgende. Vi lærte fra brøkkregninga at dette en regel vi hadde I kapittel 1. Og den sier at dersom den bjørnaren her, altså denne kjelleren, lik hele tiden for alle ledd, da og bare da, når det fellesnevner altså, da kan den ben der gå under hver enkelt av dem, altså under A-en og C-en. Så den regeln her, den kan vi bruke både den veien, og vi kan bruke den veien. Og nå bruker vi den altså den veien. Og det vi da gjør, det akkurat riktig som du sa, det at siden vi har en kjempebrøkstrek der x-en den samme for hele dyret, jo, da vil vi gjøre lov å ta den på den, og da går ene x I andre her mot den, så vi står igjen med 0,75, x I første om du vil. Deretter neste ledd, den x-en og den x-en kansellerer, så da blir det bare 150 alene. Og her det ikke noe x her, så her får vi ikke gjort noe, så her må det bli 85.000 delt på x. Rasjonal funksjon. Det dette som en rasjonal funksjon, altså en brøkk om du vil, eller enda mer presist, det en ligning på formen det her. Og, dere som, og det her da mener jeg altså et polynom delt på et annet polynom, og et polynom det altså et førstegradsligning et førstegradspolynom, en andregradsligning et tredjegradspolynom, en tredjegradsligning en tredjegradspolynom, og så videre. At det på den formen som vi har snakket om. Og dere som økonomer, og også dere som logistikere, dere vil komme borti per enhet veldig ofte, og da deler vi på antall solgte I dette tilfellet, og så da deler vi på x-en vår. Så det tallet igjen der, vil jeg at dere skal se på selv, fordi at det ligger igjen på en, her ser du, rasjonale funksjoner, 206. Så hvis dere ser den 206-videoen, på kortfunksjonene, så går vi gjennom detaljene der. Senere kan dere gjøre det selv, fordi at jeg har lyst til å nå gå på vårt store eksempel, som på side 127. Det det jeg har gledt meg til. Så ta her I ventet lenge på. Så da gjør vi det. Nei, det her ikke når du skal gå 0 pluss og minus 0 I businessen. Det her bare for å finne ut et uttrykk for kostnaden vi har per iPhone. Ja. Selv om vi har, la oss si, 100 000 I kostnad totalt, ja. Og vi da får inn 100 iPhone, så har vi da 1000 kroner I gjennomsnitt utgift per iPhone. Ja. Slik at dette her bare et enhetskostnad, altså kostnad per iPhone. En helt annen business å maksimere resultatet, og det detaljene der kan du se I kortvideoen. Ja. For det ser vi ikke på akkurat nå, selve maksimeringen. Ok, men da slår jeg opp på side 127, og det der et eksempel som jeg vet dere kommer borti I mikroøkonomi, og det tror jeg dere skal ha neste år, mikroøkonomi, stemmer det? Det mange økonomer her? Opp med han. Hvem som økonomer? Ganske mange. Og dere vil komme bort I det her, men et helt tilsvarende problem vil være I logistikk. Så derfor så det viktig både for logistikere
og for økonomer, og vi ser på følgende situasjon. Du har fått sommerjobb hos Molde Taxisentral, ANS, og du skal jobbe langhelg, fredag, lørdag og søndag, altså 3 dager. Føringen du har fått fra arbeidsgiver for denne arbeidshelgen at de samlede konsumutgiftene skal være maksimum M kroner. Og da har vi at PX det prisen på bensin, altså literprisen. Og PY det prisen på pølsemeny, for du må nå også ha litt mat når du skal jobbe så lenge. Og da altså budsjettligningen din, la oss si at det de to tingene du skal bruke pengene på. Bensin og mat. Og da ser vi da at budsjettligningen da hvis du bruker x antall liter bensin, og du bruker y antall pølsemenyer på Narvesen, så må du holde det innenfor M, la oss si at du har 1200 kroner for en helg, og da skal du bruke de 1200 kronene på en mest optimal måte. Slik at du må holde det under 1200 kroner, og det kaller vi M bare. M altså maksimumen om du vil, og det budsjettligningen vår. Men vi har lov å bruke mindre, derfor så det mindre enn eller lik. Og X antall liter bensin som du kjøper, og Y antall pølsemenyer. Så kommer det som det viktige her, og som man la oss da bare skrive opp det her. Eksempel, side 127, da har jeg budsjettligning. Budsjettligning, det lik. PX gange X pluss PY gange Y, og det bare mindre eller lik M. Og det altså maksimum. Max om du vil. Og der X antall liter bensin, hvor, og det her kan vi kanskje gjerne skrive opp hva X og Y fordi det mange gjør feil, eller mange har litt trøbbel med, hva X og hva Y. Og i dette tilfellet så da X-en antall liter bensin, og Y-en lik antall pølsemenyer. Altså mat til deg selv. Og da ser vi umiddelbart at X og Y må jo være positiv. Det går ikke an å kjøpe minus 7 liter bensin, det går ikke. Slik at da vi akkurat samme situasjon som vi var i det tilsvarende problemet innen logistikk, som dreide seg om linjærprogrammering. Da måtte også X1 og X2 være positiv, fordi at varmtvannstankene av type 1 og antall varmtvannstanker av type 2 som vi produserer, vi må jo produsere et positivt antall. Så den må være positiv. Men i det linjærprogrammeringsproblemet så optimaliserte vi en dekningsbidrag. Og hva skal vi optimalisere her? Jo, for det vi da ofte gjør, det en såkalt nyttefunksjon som beskriver nytten til en bedrift. Altså hvis du har to goder, gode 1 og gode 2, og bensin gode 1 eller ressurs 1 om du vil, og pølsemeny gode 2 eller ressurs 2, så har ofte bedriftene greie å modellere hvor stor nytte den ene ressursen har i forhold til den andre. Og det skal vi ikke gjøre et stort nummer ut av her. Vi skal bare akseptere at en del bedrifter har en sånn nyttefunksjon, og den kan beskrives matematisk. Og dette nyttefunksjonen her. U står for utility, som nytte i vår sammenheng. Og vi har to goder. Gode 1 som X, bensin. Og vi har gode 2, Y, som pølsemenyer. La oss si at vi har ansatt en økonom som har gått på høyskolen i Molde, og denne personen har funnet ut at vår bedrift har følgende nytte av disse to godene.
Og nytten varierer også både med X og Y, for her har vi både en X og Y på herre siden. Og for å understreke det faktum at nytta vår varierer med godene, så skriver vi parentes X, Y. Så vi kunne for så vidt bare skrevet det her, at utility, altså nytte, er lik 2 ganger X ganger Y. Sånn. Det kunne vi også ha gjort, men for å være overtydelig, så bruker vi å skrive X, Y på den måten der. I linjærprogrammeringsproblemet så var det dekningsbidraget vi skulle maksimeres. Her er det nytta vi skal maksimere. Vi skal maksnytte av de 1200 kronene fordelt på de to ressursene vi har. Så det er alltid sånn at vi skal makse noe eller minimere noe, da, altså såkalt optimere noe, under en betingelse fordi vi har begrenset med ressurser. Vi har begrenset med ressurser her i verden. Og derfor så skal vi nå, på en tilsvarende måte som vi gjorde i linjærprogrammeringsproblemet, vi skal løse dette problemet som er ganske komplisert, men vi skal løse det på en elegant, enkel grafisk måte, som gjør at vi har, ved hjelp av enkel teori, løst et kjempekomplisert optimaliseringsproblem på en kjempeelegant måte. Det er det vi skal gjøre nå. På samme måte som hjørnemetoden, hjørneløsningsmetoden i linjærprogrammeringssammenheng og logistikksammenheng var en enkel måte, og det eneste vi brukte var egentlig rette linjer. Så skal vi gjøre en ny, men relativt lik måte til å løse et kjempekomplisert problem i økonomisammenheng. Og det vi skal gjøre, det er å egentlig plotte disse funksjonene her. Og da gjør vi sånn som vi har gjort før. Det er det at vi starter med oppgave A. Da går vi på side 128. A. Gjør om ulikheten til likhet i budsjettligninga og vis at den kan skrives på formen pam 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 pam. Altså skal vise at y er lik m på PY minus PX på PY gange X. Hvordan skal vi angripe denne oppgaven her? Er det noen som har noen forslag? Og nå har jeg gjort det som vi har sagt vi skal gjøre. Skriv opp kun det vi må og det vi trenger. Ikke noe mer, for her ligger løsningen. Så alt dere trenger for å løse den ligningen her, det er min påstand, det står på tavla. Så dere trenger ikke for så vidt å bla i kompendiet. Styre bare på tavla, her ligger løsningen. Hvordan skal vi angripe den oppgaven her i prinsipp? Hvordan skal vi starte? Det er riktig. Men det du sier da, er at vi skal starte med denne ligningen, og så skal vi ende opp her. Det er det oppgaven går ut på. Så når vi stirrer på den her, så ser den her nesten umulig ut. Men utgangspunktet vårt, startpunktet vårt, det er helt riktig som du sier, er her. Og det vi skal gjøre, det er å løse med hensyn på den y-en der alene, og gange og herje og styre sånn som vi vet. Men det er her som er startpunktet. Vi starter altså med budsjettligninga, og vi omgjør den ulikheten til likhet.
Da får vi PXX pluss PYY er lik M, og det var likhet altså. Og det er jo fryktelig mye bedre av likhet. Hvorfor det? Hvis vi har ulikhet, for eksempel ja, alle er enige at kan ta andre veien da. 8 er større enn 2, det er alle enige. Kan vi gange den der med minus 4 på begge sider? Har jeg lov til det? Ja, hvis vi snur fortegnet, ja, det er rett. Så vi må huske på en problem med det her. Men, når vi har et likhet her, da trenger vi ikke tenke på det, for da er det en ligning. Da slipper vi jo det problemet her med snu fortegnet og alt det tullet der. For da kan vi herje og styre og dele med både positive og negative ting uansett. Og for eksempel, om vi har x minus 2 er større enn 1 for eksempel. Ja, eller vi kan ta sånn som det her. 2 delt på x minus 1 er større enn 5. Hvis vi skal løse ligningen her, kan vi gange med x minus 1 på begge sider? For å få vekk brøkken. Hvorfor kan du ikke gange med x minus 1? Ja, du... Det er 100% riktig, så det gjentar så alle hører det, også den på video. Nemlig hun sa da at vi har ikke lov å gange med minus 1 her nå. Fordi at vi vet ikke om x minus 1 er positiv eller negativ, og da vet vi ikke om vi er tvunget til å snu ulikheten der eller ikke. Og derfor så må vi gjøre det her på en helt annen måte, og ta fortegnskjema og fryktelig mye arbeid. Men når vi nå har konvertert den ulikheten her, for det sto jo at vi skulle gjøre det i oppgaven. Når vi har konvertert den ulikheten her til en likhet, da slipper vi alle disse trøblene, og vi kan løse dette her på en helt vanlig måte. Det er det som er fordelen. Og så kan vi neste omgang når vi plotter dette her, som gjør vi akkurat sånn som vi gjorde med linærprogrammeringsproblemet, at vi må kanskje være nedenfor noen grafer. Innenfor noen grafer. Og da kommer på en måte ulikheten tilbake igjen. Så det vi gjør, vi går liksom ut av ulikheten og inn til likhet, og så herjer og styrer vi på en enkel måte sånn som vi kjenner, for å slippe snu greia. Og så plotter vi det. Og da må vi være innenfor et område. Og det å være innenfor et område, ja, det betyr at da har vi gått tilbake igjen til ulikhet. Så vi går fra den verden og inn i en annen verden som er enklere å jobbe i, og så går vi tilbake igjen til den verden den der igjen. Igjen så må vi bruke denne ligningen den veien. Fordi at det er fellesnevner her, det er samme for hele dyret, da kan vi ta den på den. Og vi kan ta den på den, som blir px på py gange x. To strek foran og to strek bak, og så skriver vi ofte qed, og det betyr... som skulle vise et quod erat demonstrantum. Betyr det der, det er latin. For vi skulle jo vise noe, og det er jo sånne vis-at-oppgaver, som noen liker og noen ikke liker så godt. Det er jo for så vidt bra, for da vet vi svaret. Og det som hovedutfordringen, hvor skal vi starte hen? Og da er min påstand, jo, du starter på ting som er oppgitt i oppgaver, eller ting du har regnet på før i tidligere deler av oppgaven.
dette her, som jeg tar to strek under. Hvilken type ligning dette? Opp med han. Hvilken type ligning dette her? Det linjær, ja. For hvordan får vi den der på da? Hvis vi ser på, vi kladder litt ram på toppen her. F av x lik a x pluss b. Hva vår a? I det tilfellet her. Hva a-en vår? Px bøy, ja. Det var nesten rett, men ikke helt. Bra. Dette vår a. Og hva vår b? Hva b-en vår? Hva vår b? Ja, altså det var, du sa m del på py. Ja, stemmer. Det er altså dette her som vår b. Og da spør jeg spørsmålet, hvordan vei går denne her? Går denne her nedover eller oppover? Den går nedover, ja, fordi at fordi det er minus der. Stigningstallet er minus. Slik at når vi i neste omgang, og det rekker vi ikke i dag, men rekker vi neste gang, skal plotte den der, da vil den bli sjående sånn ut. Den røde linja der, det budsjettlinja. Så skal vi neste gang fortsette på eksempelet der, og regne på. Men nå, etterpå så blir det øvingstime med meg og han Leander.